Nå er det sånn. Nå er vi live inne fra siste øving før vår første konsert. Og da for at Thomas skal skjerpe seg, så må vi pisse! Pisse! God dag. Lars Petter, også kjent som Tinder-Lars. Tinder-Lars? Jeg er broren til Odd Eivind. Så heller du. Hva faen er det her? Det er gigbloggen. Det er ferdig. Ja da. To gutter. Det er på en kjøring. Vi har ikke et romsett, da. Ja, men på en av de andre rommene. Vi prøver med noe ordentlig. Ja, men vi burde være en ring. Veldig bra. Lengre mikrofonkabler, så har jeg det her. Ja, jeg skal bare sjekke om det. Tornekrone. Siden jeg ikke har lyst til å drikke, skal jeg nå gjøre noe litt ekkelt. Nei, det hadde jeg ikke gjort. Det som er viktigste før en gig er kebab. Det er sant, men det er viktig at man spiser kebab og så klarer å drite. For hvis ikke, så plutselig... Kjøpeste sanger på sånn. Yes. Men det blir god stemning, veldig god stemning. Nå skal det spilles. Det skal det ikke. Ikke lyd, du. Bra lyd.
Nei, ikke det. Slutt. Hallo. Og velkommen til historiens første låtskriveraften på Henriken. Så hyggelig å se alle dere har kommet. Vi skal by på masse ny musikk som låtskriverstudenter fra NLA-høyskolen Staffels har møkka sammen. Og så, klapp for det! Og nå ser dere at det rigger til et band her. Og vi har vært så heldige og fått selveste Kamakas. Reisende fra USA. Åpne sammen. Som jeg skrev i fylla. Og den handler om å være full og sur. Her kommer Wicked. Thank you.
Does it come as a surprise that I walk like I got diamonds at the meeting of my thighs? And does my haughtiness offend you? Men det er i hvert fall det den sangen handler om, den som kommer nå. Men det her blir vår siste låt. Jeg må bare si takk til Susanne som organiserte hele greia. Tusen takk til Paulina og hele Henrikken. Tusen takk for at vi har lov til å bruke dette stedet. Ja, så etter oss kommer flere som ganske flinke, så det må bli her da. Ja, hvis dere vil høre mer fra oss, så vi på SoundCloud. Hva heter vi på SoundCloud? Kamadas. Nei, det bare Nei, det jo det vi heter. Okay, ja, det det vi heter. Her kommer Read My Mind. Pause, og så det åpen scene for de som har skrevet noen låter og som har lyst til å framføre noe. Iris sitter der. Hun programansvarlig. Så det bare å melde inn til henne når dere har noe å spille. Ok? Snakkes om et kvarter.